sønnen til Anne Gilje Brekke slet med gjeld. I 2019 tok han livet sitt. Nå håper moren at flere menn oppsøker hjelp når de ikke får endene til å møtes. I fjor begikk 610 personer selvmord her i Norge. 70% av dem var menn. Dette er de siste bildene jeg har av Thomas. Så han var jo så blid. Elsket disse smårollingene. Han var sånn superonkel for de. Det er liksom sånn når du ser tilbake når du har mistet noen, så blir det liksom at du prøver å se hva var det som var det noe slags tegn på at han ikke hadde det bra. Men jeg klarer ikke å se det. I august 2019 sender 27 år gamle Thomas en e-post til familien sin der han tar avsked. Minutter senere har han tatt sitt eget liv. Han sier ikke noe om dette med gjeld, men det kom jo fram etterpå da. At det må ha vært en av de tingene som var tøffest for Thomas. I dagene etter at familien mistet Thomas, prøvde de å finne svar på hvorfor. Og når vi begynte da å gå i leiligheten, så fant vi ganske mange konvolutter som ikke var åpnet. Og et av de var fra namsmannen. Og da tror jeg bare det begynte å brenne så ille at han bare rett og slett ikke fant noe annen utvei. Moren til Thomas mener at mange synes det er tøft å spørre om hjelp når de sliter med økonomien. Be NAV om hjelp eller gå på en eller annen matsentral. Folk forteller om at det er grusomt skambelagt. Vi har alltid hatt god økonomi, og plutselig nå så klarer vi ikke å håndtere huslånet vårt engang. Daglig leder av stiftelsen Elpis sier at det finnes hjelp der ute. I mange tilfeller så kan det være nok bare å prate med noen og få litt hjelp. For eksempel via Gjeldsofferalliansen. Alle NAV-kontorer har jo plikt til å hjelpe mennesker som er overveldet av gjeld. Så dette kan fremdeles få meg til å smile midt oppi det triste. Den etterlatte mammaen oppfordrer flere menn til å si fra når de har det tøft. Og vi som står rundt og ser når folk tør å åpne seg, vi blir så stolt av de som tør. Så det er det tøffeste du som mann kan gjøre, det er å tørre å åpne seg.